i maten mine. Det 3-4 timer siden jeg har spist, og jeg sitter her og griner. Kikker på en diner, jeg hører de sier at nede på Statoil så får jeg for en tid. Har råd til en million sånne. Gud, jeg mann, han på Statoil sier hvorfor? Fordi en gud kan. Halla, jeg sier han, du vet at jeg kar. Så hold kjeften din og gi meg alle pølsene du har. Jeg er så tjukk jeg har blitt nå. Har vi slagt på meg litt nå? Den genseren passa jo i går. Hva faen skjer da? Kjenner valkene rister, og det mye som frister. Men jeg gir meg ikke nå. Nei, hei! I maten miner har spist i flere timer, men denne gutten bygger mett. Nei! Jeg gir meg det jeg trenger, har mer enn nok av penger, så lenge det jeg får er fett. I 3-4 timer har gutte bassen sitt, det om det skal stemme rimer. Spiseren seg diger, må ha BH, butikken er åpen. Du har sett meg på BH. Tina sier du vil gå på restaurant. Den forpurte dine pølser for en million. Jeg er så tjukk jeg har blitt nå. Har vi slagt på meg litt nå? Den genseren passa jo i går. Hva faen skjer da? Kjenner valkene rister, og det mye som frister. Men jeg gir meg ikke nå.